Hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video. Nei, sier du det? Skal jeg ha en liten haul igjen, og det her blir da en junkyard haul som jeg har hver måned. Jeg sitter her i en stram genser som jeg kommer til å ta meg med en gang jeg er ferdig å filme. Så, jeg har en pakke her, og jeg tenker at jeg bare skal åpne. Dette blir også en sånn vårhaul slash søtt slash let the fucking summer come, you know? Nå er det jo liksom 18 grader ute, det er jo helt granka. Jeg er så bitter på at min terrasse er på andre siden av sola, hvis du skjønner. Sola går jo der, terrassen min er her. Taket er her, som gjør at jeg ikke får noe sol her. Så that's pretty shit. Ja, ja, men jeg håper at den koronagreiene her tar slutt. Slik at vi kan få en bra sommerferie, sånn at vi kan bli brune, kose oss. Her er ikke slutten av puppene mine, men det får bare være en illusjon at puppene mine stopper her. Jeg har i hvert fall en rabattkode til dere som er hele 20%, så hvis dere skriver AmalieO20, så får dere 20% rabatt utenom kampanje, deals og salgsvarer. Og kjøp over 500 kroner. Så da tenker jeg at vi egentlig bare hopper rett inn i det. Men før det, hvis dere liker videoene mine, så hadde jeg satt så utrolig pris på om dere abonnerte på kanalen min. Det er helt gratis, og da får dere med dere alle videoene mine. Og hvis du trykker på bjella, så er det med i Offenbender. Og da får du varsel hver gang jeg laster opp video, så altså, hvis du vil gå glipp av det, vær så god, men hvis ikke, hva er vitsen? Må ikke trykke. Da starter vi. Hei, oi, oi. Shit. Det her er, hva skal jeg si? Den er fra 40s and Shorties, og er sånn her. Ser ut som en sånn slags baseball, basketball. Jeg vet ikke, baseball, er det ikke baseball det her er? Basketball. Det er hvertfall en sånn her amerikansk, sånn der genser. Ja, så her, amerikansk. Det står USA. Are you nourished ever bears? Den er small, den er bare svart og hvit, og sykt kul. Jeg elsker sånt her, altså. Det er liksom sånn, jeg vet ikke, det er bare et eller annet med det. Og litt irriterende at det var sånn her stoff. Da er det jo kanskje litt mer vindtett, kanskje. It has a zipper on the side. Det er vel egentlig ment for trening, kanskje. Men jeg hadde ikke brukt den til det, for å si det sånn. Du kan jo ha en hettegenser under den her, hvis det er kaldt. Pare det med liksom leggings, eller bare sykkelshorts, eller joggebukser hvis du vil, eller mom jeans, you name it. Jeg tenkte å ha en lookbook i slutten av denne videoen. Jeg vet ikke om det kommer til å bli det, eller om det bare blir en sånn, ja, en sånn try-on med musikk. Så hvis dere er keen på å se hvordan klærne ser ut på, så er det bare å følge med til slutten av videoen, for da kommer alle klærne på. Den her! Oh my god, even your dude! Oh my god! Hæ? Wow! Den var veldig lang. Den her er fra Rocket X Lunch. Er i small og er en sånn mesh med, altså sånn netting mesh genser som er neongrønn. Og hvor kul er ikke den her? Altså helt ærlig, hvor fet! Åh, det bare var litt irriterende at den var såpass lang. Det kunne jo vært en kjole. Så enten så bare stapper du ned i buksa, eller så klipper du den. Jeg vet ikke helt om du burde klippe den nå, for den kunne rakna kanskje, men ja. Så den var bare sykt kul. Jeg elsker liksom farger, det vet jo dere. Veldig dårlig på å bruke det, men nå, altså det her er sånne ting man liksom kan, hva skal jeg si, style bra. Du kan på en måte layer det. Og det er en grunn til at jeg ikke er mote-youtuber, fordi at jeg greier jo ikke å forklare en dritt. Jeg bare elsker klær, og det er altså number... Some of my number, top 10, jeg er veldig glad i klær og fashion, da, men, ja, den er fin hvertfall. Man kan bruke det på forskjellige måter, under t-skjorter, masse forskjellige, liksom, kjør. Kjør. Den her er fra Jaded London, eller Jade London, ja, og er en sånn, enda sånn mesh, men fy faen, den her er jo helt crazy bananas. Altså, den er turtleneck, den har dette printet på seg, som jeg vet ikke helt hvordan jeg skal tolke, jeg blir litt skakka å se på det, liksom. Slanger, i hvert fall. Det er noe masse forskjellige slangeprint, og så er det body, som betyr at den holder seg ned i buksa hele dagen. Noe av det beste jeg vet. Turtlenecky, og den er bare sykt fet. Altså, ja, du blir kanskje litt skremt når du ser på den her nå, og tenker sånn, oh my god,
Barry, how are we gonna start all this? Men du kan bruke det under t-skjorter, du kan bruke det under gensere. Du kan bare bruke den, du kan bruke den uten BH, du kan bruke den med BH. Det er så mye du kan gjøre med den her da. Så jeg elsker sånne her, jeg skal bli mye flinkere til å bruke dem. Fordi det litt sånn crazy bananas å bare pulle opp på klubben med den her. Men jeg vet at hvis jeg ikke hadde gjort det, så hadde jeg angret på at jeg ikke hadde brukt den. Så man må jo bare bestemme seg, ikke sant? Hva vil man her i livet? Tørre ting, eller bare redd. Jeg skal ikke være redd hvertfall. Ja, den er i small. Da har vi enda ting fra Jade London, eller Jaded London. Den her er i størrelsen 8 eller 36 da. Og det er en t-skjorte som ser sånn her ut. Sykt kul, med sånn svær ørn på. Altså, hello. Sånn her bak. Og den er bare fet. Plain, men kul, men ikke plain, men liksom, jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare den her. Den er veldig kul, fin. Ordinary, Ernie. Jeg elsker det merket her. Jeg bare vet ikke helt om det uttales Jaded London, eller Jade London. Men jeg elsker hvertfall klærne deres, fordi jeg er så sykt sånn unike og kule. Nei, jeg vet ikke, det er bare blitt et av mine favorittmerker. Bare fordi at jeg synes det er så utrolig fett det de lager. Kan vi gå over til den da? Og det her blir jo egentlig samme greia som den neon som jeg viser dere. Bare at den neon, den er sånn der, hva skal jeg kalle det, rutete. Det er liksom sånn netting med stoff på den. Mens den her er bare vanlig stoff. Og så er det på en måte sånn tie-dye opplegg. Det ser ut som en sånn sykt fin lilla, liksom en lilla sky. Jeg elsker fargen. Altså, lilla blå er jo favorittfargene mine, hvis ikke dere visste det. Det er altså, don't even get me started. Åh, jeg minner om sutten min jeg brukte når jeg var liten litt. Den sitter bare sånn. Og den her er også i small. Ok, da går vi videre til denne søtnosen her, som er fra New Girl Order. Oh my god, så sykt søt. Se på den her. Så sykt søt. Altså, herregud. Det er en sånn, altså en ny fatter. Hva? Fatter det hva jeg sier? Det er en sånn der, du kan sikkert ha den sånn, eller så kan du ha den sånn. Sommervårtopp, altså. Og så er den sånn blå, med litt sånn ruter på. Altså, så søt! Oh my god! Den her er i størrelsen 36. Den er bare så søt. Jeg vet ikke hvorfor den har sånn netting inni her. Sikkert for at de her skal stå opp. Kjempefin, herregud. Kan sommeren bare komme, eller? Jeg er liksom bare fullt klar for å kjøre, hvis du skjønner hva den er. Sånn full pupp fra start. Åh, det her ser så søtt ut, hva er det her? Den er fra Motel. Og se på printet. Altså, det minner meg om noe jeg gikk med i barnehagen. Åh, den kjole! It's a dress. Så den her er fra Motel og er i small. Og det er bare en sånn sykt søt, sånn flowy kjole til våren slash sommeren. Åh, jeg håper den sitter bra. Den her var i hvert fall sykt søt. Herregud, jeg gleder meg til sommeren nå. Kjef meg med den her. Sykle med kurv på sykkelen. Løpe på vei til gresset. Men det er en sånn søt, altså basic søt sommerkjole som bare, jeg føler passer til alle kroppsfasonger, alle hudtyper, alle hårtyper, altså passer til absolutt alle mennesker da, føler jeg. Så det er veldig safe å kjøpe en sånn her kjole. Jeg tenkte at vi kunne ta de skoene her, for de sitter og lurer seg oppi, og jeg er sånn, jeg husker ikke hvordan de ser ut, men jeg vet hvertfall at de er fra Buffalo, og jeg elsker Buffalo. Klare? Altså, se på de her. Om ikke det her er de fete sko... Åh, og så har de... Nei, har de refleks rundt hele dritten? Det er ikke så lett å se nå da, men... De har refleks rundt hele skoen. Åh. Åh, herregud. De er sykt tunge. Bra kvalitet. Jeg bare kjenner det. De er så tunge. De ser dritsvære ut for størrelsen. Altså, jeg bruker 37. Føttene mine er så små. Så nei, altså, herregud, så sykt fete sko, altså. Fy faen. Vil dere sove med meg en natt, eller hva tenker dere? Har dere planer? Speechless, speechless. De her, åh, fy faen. De er, åh, så kult. Åh, det er kule! Det er en svart joggebukse, som ser sånn her ut. Flower. Og så står det noen greier her. Det var sånn veldig sånn chill joggebukse med snurping i livet. Nei, det var det ikke. Men det er strikk livet. Et par svarte joggebukser. Digg å alltid ha joggebukser, spesielt i disse koronatider. Nå har jeg blitt hun som sier disse koronatider. I de koronatidene her, så er det jo ikke noe hemmelighet at det er diggest å gå med joggebukser hele dagen. Jeg gidder i hvert fall ikke å ta på meg stram og trang og stiv olabukser for å sitte her hjemme og redigere.
Bare psykopater gjør det, tenker jeg da. Så en ny joggebukse i kolleksjonen, veldig fint. Pluss at den hadde et ganske fett design. Så jeg bestilte også en sånn bluseting fra Levi's. Og den ser sånn her ut til da våren og sommeren. Og til jeg skal prøve å kle meg litt mer feminint og søtt. Fordi jeg har hatt, eller jeg har, som sagt, en tendens til å kle meg som en liten gutt. Hvor jeg bare tar på meg en joggebukse eller svær olabukse, en sweatshirt eller hettegenser, lue og ser ut som en gutt. Det er det beste jeg liker å gå i. Jeg føler meg så komfortabel når jeg går i baggy klær, og det er bare sånn jeg er. Liksom, det er bare det jeg føler meg mest komfortabel i. Men så har jeg følt at det også er viktig å embrace kroppen sin, og liksom jeg har blitt mye mer komfortabel da med å vise meg i strammere klær, og sånn type ting, så da tenkte jeg at vi fortsetter. I'm on a roll, you know. Så da bestilte jeg den her fra Levi's, som har et sykt bra sånn der linstoff. Jeg tror kanskje det er lin, jeg vet ikke helt. Godt den der bomull. Så den er bare sånn. Så har den knapper ned her, og så bak så ser den bare sånn ut. Det er helt normal sånn bluse fra sagt Levi's, som jeg er i størrelsen S. Ah, shit! Sånn her har jeg medium, og den er fra 6 Skateboard, så den ser sånn her ut foran. Det er bare logoen deres. Og så bak så er det liksom sånn abstrakt maleri, og jeg elsker jo sånn her som ligner på sånn one line, abstrakt, altså dere skjønner hva jeg mener. Og så er den ganske svær og baggy, som jeg elsker! Den var sykt kul! Oh my god, jeg elsker sånt her. Den er jo bare så digg å bruke, og jeg bare gleder meg til sommeren bare gå i masse sykkelshortser og sånn oversized t-skjorter og bare live in my life. Ok, det siste jeg har av klær her er faktisk en shorts. Jeg kickstarter sommeren litt for tidlig, men det er i hvert fall bedre enn å ikke gjøre det. Så jeg har kjøpt en 501 shorts fra Levi's, som ser sånn her ut. Altså, hvor kul! Den er litt sånn lang, som jeg synes er dritfett. Den er sånn her ut bak. Så den er akkurat litt for lang, liksom. Eller litt sånn lengre enn en sånn korte. Og jeg har den her i størrelse 26 rundt livet. Men jeg elsker, elsker, elsker shortsene til Levi's. Jeg har 2 eller 3 fra før. Og jeg har hatt de i så mange år. Altså, uansett om de blir for store eller for små, eller hva som helst, hva som skjer med de opp gjennom årene, så bruker jeg de selv om, og bare syr dem om. Fordi jeg elsker Levi's shorts og bukser. De holder så ekstremt lenge, og ja, det er dyrt når du kjøper det, men det er jo litt bedre å kjøpe en dyr bukse som varer i 10 år enn å kjøpe en bukse til 500 kroner fra, ja, jeg vet ikke, som bare blir ødelagt etter et år. Jeg anbefaler alle Levi's. Jeg er helt solgt til de. De får rumpa ditt og ser bra ut. Jeg er liksom bare, nei, Levi's, I love you. Så har jeg en boks her med, som det pleier å ligge litt sånn småtteri av ting oppi. Så da åpner vi denne. Det er fra Guess. Og det er egentlig, jeg har aldri vært noen sånn der fan av Guess, egentlig. Jeg vet ikke om det er dyrt eller ikke, men jeg har tydeligvis fått med meg at Guess er dyrt nå da. Og Junker har fått inn det jeg merker nå, i hvert fall. Jeg har ikke sett det der før. Så jeg bestilte den supersøte toppen her, som jeg vet at Sandra bestilte. Og den så så bra ut på henne, så jeg var sånn, wanna be you. Så den ser bare sånn ut, har sykt mange søte farger. Så er den sånn her, du kan sikkert bruke den sånn også, men det er liksom sånn gummistrikk her, sånn at du skal ha den over sånn. Og sykt fin til våren og sommeren og alt egentlig. Er i størrelsen ekstra small. Because I have extra small titties. Denne som jeg gleder meg veldig til, fordi det her er et veldig basic og sykt fint plagg liksom. Så det her er det at det her er en vanlig singlet fra Junkers eget merke, som er i ekstra small. Jeg synes den her er bare veldig basic og sykt enkel å style med forskjellige ting, spesielt nå som det er varmt og begynner å bli varmere ute. Så er det for eksempel sykt fint å ha en sånn her med et par grå joggebukser og en skinnjakke, skinnkåpe, you name it. Jeg synes det er så fint, og det er bare veldig basic med en sånn helt enkel singlet som har sånn V som det her, en sånn rund form på den, om det gir mening. Så den er sykt fin. Elsker den her. I love this. Har jeg bestilt en ny bralette slash BH fra Calvin Klein, fordi at jeg bare liker de som er sånn bralettes. Det er bittelitt support, men ikke så mye, fordi, altså, ikke så mye å holde på uansett. Og denne har jeg i small. Og er bare helt vanlig sånn grå. Passer på puppene. Så har vi noe her da. Så jeg bestilte, altså, min favorittørrshampoo. Jeg elsker jo Batiste. Altså, det er jo favorittshampooen min. Og da er det jo deilig å da bestille hjem fra Junkyard for eksempel. Hvis ikke du vil utsette deg for smittefare ved å gå på butikken eller på et kjøpesenter for å kjøpe, så har Junkyard Batiste sine tørrshampooer. Og, altså, jeg er jo faen i hvem lukter. Alle er bra. Bortsett fra de som er sånn
XL volumopplegg. Det er sånn, nei takk. Favoritt, jeg bruker tørrshampo så jækla mye at det nesten er flaut. Så har jeg bestilt en sånn til å ha lighteren sin i. En sånn etui til å ha lighteren sin i. Fra Raised by Wolves. Som er bare sykt dope. Jeg synes bare den var veldig kul. Altså, alle har jo en lighter, og jeg synes bare den var veldig søt. Kul, fet. Jeg røyker ikke eller noe sånt, men jeg bare synes at det var fett. Et tenner lys, da. Ok, så har vi en tilpakke oppi her. Og det er det siste jeg har, og det er altså Coco Star Tropical Eye Patches i Coconut. Dere vet jo at jeg liker jo de her i den der gullformgreia, hvis dere skjønner. Den der karatsgull fra Coco Star. Men jeg har aldri prøvd med kokosnøtt, og jeg så at jeg hadde fått inn det på Junkyard, og da ble jeg sånn... Gotta try it, right fucking now. Så, vi kan se hvordan den ser ut. Den ser sånn her ut. Har fortsatt de dråpene her. Det er bare en sånn brun pakning denne gangen. Lukter ikke så mye kokosnøtt, men nå er de patchene helt sånn clear. Så jeg er veldig glad i de her. Bare anbefaler alle å ikke ta på noe sånn her fukteskrem før du putter det på. Fordi da kommer de til å gli ned, og så sitter de ikke fast. Så gjør det før du tar på fuktighetskrem og sånt. Oppbevar de for eksempel i kjøleskapet, da blir de kalde, veldig deilig. I saw Wendy's, where you are from? I saw Wendy's. Yeah, live free, speak your peace. Stay humble in these streets, yeah. Let's go. Playground parks with the trees and the cars. Brownstone buildings with the kids on the porch. Murals on the walls for the ones that we lost. Bodegas on the corner, let me see what's in store. Subway stations with the maps and the cars. Summer cookouts, uncle got the sandals on. Statue of Liberty, we holding up the torch. If they ask where I'm from, tell them this is New York. We from the home of the biggie, people blowing they ciggies. And these girls going wild cause they flashing they this litty. Watch your steps cause these blocks be... We grew up on that bad boy in 96 with Diddy. Take a walk, come with me. Let me show you what really go down. Fiends on the corner, every hood got a deli or crowns. Cops pull us over, it don't matter if you black or you brown. City never sleeps, this the place that where hip-hop was found. Playground parks with the trees and the cars. Brownstone buildings with the kids on the porch. Murals on the walls for the ones that we lost. Bodegas on the corner, let me see what's in store. Subway stations with the maps and the cars. Summer cookouts, uncle got the sandals on. Statue of Liberty. Så, det her var egentlig denne månedens haul fra Junkyard. Jeg er som alltid superfornøyd og setter som alltid kjempestor pris på at de fortsatt vil samarbeide med meg. Så da håper jeg dere også likte videoen, og hvis dere likte noen av klærne, så ligger linken i, eller alle linkene til alle klærne ligger i infoboksen. Og så ligger også rabattkoden der, så hvis ikke dere fikk med dere rabattkoden, så ligger det også i infoboksen. Da håper jeg dere likte videoen, og så husk å abonner på kanalen min, og så ses vi i min neste video. Ha det! I'm so